Jeg lurer. Nei! Nei! What the fuck? Den er råd. Nei! Nei! Den er råd, den er råd, den er råd. Den er råd. Hva? Hva, det er rødt. Nei! Dude, titta på dem! Vadå? What the fuck? De öppnar sig! Varför öppnades de? Va? Inte börja gråta, inte börja gråta. Va? Va? Åh fan, du skrämde mig. Fri! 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 Jeg går litt nærmere kameraet. Skal vi se, jeg hittar deg. Hva? Hva da? Green! Hva? Må på ned på. Faen, weird. Ej, kolla inn i kameraet. Hva tar jeg den? Backa litt. Du var jo precis vid den. Stå litt der. Tjena, ok, hej. Stå der. Hehehe! Nei!